Berlo og Camilla fra Vestland kan gjøre seg klar. Vær så god, Alfred. Kjære landsmøte, i Ringenes herre, I hvert fall I filmen, sier alvedronninga Galadriel, «Even the smallest person can change the course of the future». Det et sanningsord som aldri har vært viktigere enn nå. De neste årene skal vi endre Norge, og vi skal endre verden. Vi skal over fra en fossil økonomi til en fornybar økonomi. Vi skal stoppe klimaendringene og redde naturen samtidig. Det krever modige politikere som setter retning. Det krever Venstre. Men de som skal gjøre jobben, det folka med de radikale ideene som kan endre fremtiden. De ideene blir ikke klekt ut på et statsrådskontor I Kongens gate, hos NHO på Majorstua eller LO på Jungstorget. Nei, de gode ideene kommer alltid nedafra. Fra et rotete forskarkontor på NTNU I Trondheim. Fra en støyende verkstedhall på Sunnmøre. Fra lunsjrom I et kontorfellesskap I Mandal. Det de forskerne, gründerne, bedriftene som kan endre «the course of the future». Dersom vi gir deg tillit og armslag. Kjære landsmøte, akkurat nå når forskning, grønn nyskaping og gründerskap trengs mer enn noen gang, har Norge fått den mest næringsfientlige regjeringen I manns minne. En regjering som konsekvent nedprioriterer de som skal skape fremtiden. Studentene, forskerne, de grønne fremtidsnæringene på kysten, de fremveksende teknologiselskapene. Og vet dere hva som står I Hurdalsplattformen? Der står det, og jeg kødder faktisk ikke. Føre en forutsigbar og ansvarlig skattepolitikk overfor næringslivet. Forutsigbar. Ansvarlig. Når regjeringen helt ut av det blå, for ikke å si ut av det røde, vil innføre ekstra arbeidsgiveravgift på lønn over 750 000 kroner, slik at det blir dyrere for bedrifter å bygge opp forskningsteknologi og innovasjonsmiljø I Norge, og tilsette unge folk med høy utdanning. Som Bjørn Hauke I tech-selskapet Kode 11 sier det, Vedum slår der det gjør mest vondt. Ikke bare jerngrepet kvelende I sin styrke, men det klemmes til der vi mest sårbare. Ja, regjeringen øker altså arbeidsgiveravgiften med nesten 8 milliarder. Og så skal de forhandle med SV. De øker formuesskatten, skrur opp verdigrundlaget og kutter I aksjerabatten. Og så skal de forhandle med SV. De kjører til himmelsk skattlegging av oppdrettsnæringen og på ny fornybar energi. Og så skal de forhandle med SV. Dette AP, SP og SV sin definisjon på forutsigbar skattepolitikk. Ja, det forutsigbart. Men bare fordi det blir verre og verre dag for dag. Kjære landsmøte, Venstre kan ikke godta at det de som skal skape fremtiden som må betale for at Arbeiderpartiet og Senterpartiet skal hegne om fortiden. Vi skal ta kampen for gründerne, småbedriftene, forskerne, for det boblende, livsviktige mangfold I norsk næringsliv. Ja, Venstre skal ta kampen for de som har kraft I seg til å endre verden. Det vi som på lag med fremtiden. Godt landsmøte. Takk skal du ha, Alfred. Da fikk du faktisk 10 sekunder ekstra, selv om jeg sa nei I går. Da det Camilla fra Vestland og Håvard Urkedal fra Møre og Romsdal kan gjøre seg klar. Vær så god, Camilla.